En podcast fra Aberia og Showfabrikken Media. På begynnelsen av 2000-tallet herjet hun på norske hitlister med blant annet låten Panic, Jealous 'Cause I Love You og selvsagt duetten When the Stars Go Blue med Kurt Nilsen. Deretter ble det stille. Lenge. Wenche Knutson 43 år gammel, kommer fra den lille bygda Birkeland utenfor Kristiansand og et arbeidsjern av de sjeldne. I tillegg til å drive musikkskole tar hun på sin egen måte også et oppgjør med ensomheten gjennom konseptet Skravlekopp. Men hvordan var oppveksten til Wenche, og hvordan var hun som barn? Velkommen til Hvordan ble du sånn? Med Sigurd Sollien og Willy Brustad. I dag har jeg en gjest som jeg gleder meg til å snakke med. Mye kraft, mye energi, mye ting hun holder på med. Wenche Knutson, gratulerer med dagen, måtte jeg få si velkommen. Tusen takk. Når hadde du bursdag? Jeg har bursdag 20. oktober. Ikke sant? Så jeg visste det var i nærheten der. Ja, eller visste jeg ikke det helt tatt. Men sanger, sangpedagog, driver skole nå, musikkskole? Driver musikkskole, er ikke sangpedagog. Nei, det har kunne jeg vært. Nei, jeg tror ikke det, så jeg ikke god nok på det. Hadde du vært en elendig sangpedagog? En elendig sangpedagog. Jeg har jo ikke noe grad når det kommer til å si for eksempel dette fikk du ikke så godt til. Så jeg ville jo sagt, det er strålende, det er kjempefint, akkurat sånn ville jeg sagt. Ja. Så det jeg driver en musikkskole hvor jeg langt fra utdannet nok til å jobbe selv. Ja. Så det fint. Men, for jeg traff jo deg for første gang i... Nei, jeg traff deg litt tidligere også, i noe jobbsammenheng. Men i sommer så skulle jeg intervjue deg i forbindelse med dette prosjektet ditt, som tar nå veldig mye av tiden din, med denne koppen og at man skal... Nå har jeg helt glemt prosjektnavnet. Det heter Skravlekopp. Skravlekoppen! Forklar bare kort bakgrunnen for det. Skravlekopp er en folkebevegelse mot ensomhet, har jeg kalt det. Og det er... Jeg har... koppen med meg i veska, hvis jeg tenkte du hadde glemt det faktisk. Ja. For det er såpass mange her. Gjorde du det, eller bare sier du det nå? Nei, jeg har den med meg faktisk, for jeg tenkte han, det kommer ikke han til å huske. Jeg ble litt flau da jeg ikke husket det da. For det er ganske lett, liksom. Ja. Men det går fint. Jeg tenker at det går bra. Det er en god start dette her. Ja. Og det er faktisk sånn at en av... Nå smiler vi når vi ser dette, det er rart, men det er fryktelig mange i landet vårt som er ensomme. Ja. Som savner mer kontakt med andre, og som legger seg hver dag i ukesvis og månedsvis uten en prat. Det vil jeg gjerne gjøre noe med. Så jeg har laget en kopp som heter Skravlekopp. Den er grønn, og det står Skravlekopp på den. Den står sammen med andre. Sett den fram, så gjør vi det. Ja. Fordi... Der skal vi se. Og, når man, og den koppen her, nå tar den ut av det lille veska si. Den er sånn, grønn skravlekopp. Litt og grønn, ja. Og den står sammen med de andre koppene, og når man velger den koppen, så viser man at man er tilgjengelig for en prat. Men jeg slår gjerne en prat mens jeg drikker min kaffe. Fordi at vi har skjønt at grunnen til at veldig mange unngår å ta kontakt med andre, er for at de er redde for å forstyrre, eller bli avvist, eller at det er flaut, eller at det ikke er greit. Da må vi vise hverandre et sånn lite signal av og til, på at du, det er supergreit. Jeg deler gjerne en kaffe sammen med deg. Så det er Skravlekopp, driver sammen med ei som heter Ingrid, så vi er to stykker som da driver denne lille folkebevegelsen mot ensomhet. Og butikken går bra, som en kar sa til meg en gang i tiden. Ja, det er et ideelt foretak. Du får lønn. Når det finnes penger, så tar vi ut lønn. Okay, men det er jo jammen ikke alltid. Og sånn er det jo når man jobber for seg selv, og når man starter sånne ting. Så tidvis lønnet av godt i magen og godt i hjertet. Og så plutselig så kommer noen og bidrar litt inn til at vi kan ta ut litt lønn. Ja. Så det er egentlig den saken. Følte jeg forklarte veldig godt. Ja, det gjorde det. Du har en veldig smittende latter. Og så oppdaget jeg i sommer at du er morsom. Oi, ser jeg? Jeg har ikke kommet dit enda. At du er morsom, ja. Jo, du er det, skjønner du. Men du har ikke oppdaget det selv. Nei. Litt sånn små, du kan være litt sånn småfrekk morsom. Og det overrasket meg, for det hadde jeg egentlig ikke trodd da. Nei, så det. Det var grei ut. Det fikk du noe å tenke på. Det fikk jeg noe å tenke på. Det har du rett i. Du, hvordan har du det akkurat nå? Akkurat nå så har jeg det fint. Jeg sitter i ditt dunkelt belyste
ganske mørke studio faktisk. Ja, det det. Det et rundt bord, mange glass, kopper, det ser ut som at det har vært litt liv her, det deilig. Ja. For at vi har jo hatt en rar tid I det siste, hvor vi har vært lite sammen. Så jeg kjenner at det var litt godt, det litt, akkurat litt varmt her. Ja. Noe som sånn behagelig på en sånn, sånn helt grei, nesten på kanten måte. Hvis du skjønner, sånn, det varmt og godt, koselig. Det var, fordi det var Fridtjof Saaheim satt her før deg. Ja. Han hadde ikke klær. Nei. Bare sånn at du vet det. Fordi det han var veldig varm da. Behyggelig å tenke på. Men vi har spritet stolen, ja. Så det skal være I orden. Så det kanskje det du tenker på at det litt sånn, ja, at det har skjedd ting her da. Det har skjedd Men ting han her. Satt der helt I ro, ja. og var varm da. Men vi har som sagt spritet stolen og sånn. Ja, det kjempedeilig å tenke på. Ja. Det som ikke sant, jeg var her jo da I den spritsekvensen. Mm. Stolen ble ikke spritet, men det går fint altså. Glemte de det? Ja, ja. Men det får noe så være, ja. Nå det for sent. Men jeg har det fint, Sigurd, takk som spør. Det ja. Hyggelig å bli spurt om det. Vi glemmer det litt av og til å spørre hvordan har du det. Så egentlig kan jeg spørre deg, hvordan har du det I dag? Hvis jeg skal ta terningkast, så vil jeg si at det fem, tipper Oi. Til seks. Så det jo kjempebra. Ja, det helt nydelig. Jeg har ingenting som ligger foran meg I gruekøen. Nei. Det kommer ganske fort. Ja. Det gjør det hele tiden. Men akkurat nå det ingenting. Nei, det veldig bra. Og så føler jeg at jeg gleder meg til å sette I gang med deg. Åh, så bra. Jeg gleder meg. Du, la oss dra tilbake til den spede barndom. Mm. Født på, I Bibelbeltet. Mm. Kom inn I Bibelbeltet ganske raskt. Du født der nærmest, eller født inn I det. Ja, det vil jeg si. Jeg født I Kristiansand. Mm. Og oppvokst på Birkeland, en liten bygd rett ved siden av Kristiansand. Mm. Hvor da, hvis du nå refererer til Bibelbeltet, hvor ja, min bestefar var organist I kirka. Ja. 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 Mm. Så der var vi. Og det var en fin barndom du hadde, synes du, de første årene? Ja, jeg synes det var en veldig fin barndom. Ja. Jeg har en mamma og en pappa, jeg har to søstre. Det var trygt, det var godt. Jeg hadde venner, var frisk. Ja, det var godt. Jeg var veldig glad I å klatre og lage trehytter, så det var perfekt. Jeg bodde det siste huset I den lille bygda. Altså ja. I vår gate så var vi det siste huset, og etter oss så var det bare skog. Så det var helt perfekt at jeg hadde en kjempestor skog til rådighet når jeg skulle ha fantasileken min om at jeg bodde I et trehus, som var min favorittlek, og bare gå ut der og leke at her bodde jeg alene I skogen, egentlig. Hørte du nå at det hørtes litt rart ut, men det var Nei, ja. Veldig fint, faktisk. Og av og til, og jeg kunne finne sånn stubber og ting og ting som lignet på ting. Hvis jeg fant en sånn liten stubbe som lignet på telefon, så altså, jeg innredet disse trehusene ganske godt, skjønner du. Ja. Satt du alene og gjorde dette, eller hadde du noe... Helst Folkens. Alene, men etter hvert ja. Fikk jeg venninne som jeg synes det var litt gøy å leke I skogen. Ja. I sånne, det var kanskje ikke trehus, det var mer sånn, du vet når et tre ramler over og rota kommer til syne, ja. Sånne store røtter, inni der bodde jeg, holdt på å si, ja. Var der jeg fantasert med at der kunne jeg gjerne bo, med mosesenger og... Ja. Ja. Men mor og far var aldri bekymret? Nei. Nei, det var ikke to my face, faktisk. Nei. Kanskje bak min rygg, men ikke noe sånn opp og... Nei, vi snakket ikke om det, at de var bekymret for det. Nei. Har du fortsatt klatringen? Nei, jeg har fått meg høydeskrekk. Du har fått deg høydeskrekk, ja? Ja, jeg har det, altså. Ok. Røker rett på det. Kjempestress. Ja. Og det veldig kjedelig, for jeg likte I grunnen ganske godt å både klatre og gjøre... Gøye ting, vet ikke når det skjedde fått det rett og slett Noen får cøliaki, nå rett og slett fått medieskrekk ja. Utrolig slitsomt Men du lever greit med det, eller vil du Nei, bli kvittet? Jeg synes kvittet? Det vanskelig, jeg vil bli kvittet, egentlig ja. Men ikke noe sånn, ta meg ut I fallskjerm og, For det tror jeg ikke noe 71 på 71 grader nord, du aktuell der nå? Nei, jeg sier jo nei hvert år Så ja. Det helt, jeg kan jo ikke det Altså, fra første steg så det for høyt Tenker ja. Jeg det all, ja. Jo, men det det jo nede på Lindesnes Det ja, ikke så høyt. Det noe høye sånne fyrtårn og ja. Vært der. Ja. Det kan bli fort høyt. Ja. Men det du ikke så keen på å bli kvittet da? Nei, kanskje ikke. Jeg tror det virker som om du lever... Helt greit, ja, tenker du. Ja, at det nok andre ting som du heller prioriterer enn å ringe og si, vet du hva? Jeg ombestemmer meg, jeg blir med på 71 grader nord. Det er sant. Jeg lever greit, men det helt sant. Ja. Det eneste den klatringen da, i trær. Men det kan godt være det hadde gitt seg... Uansett, faktisk. Ja. Ja. Det ser jo rart ut. Altså, jeg klatrer ikke mye selv heller. Jeg Nei. Kan ikke huske jeg klatret så mye.
før heller, men av voksne mennesker som klatrer. Ja. Ja, kanskje det greit at det ble som det ble, faktisk. Ja. Og jeg har jo klatret nok, faktisk, det har jeg. Ja. Mm. Og skal jeg si den favorittingen, nå skal vi snart slutte å snakke om det, men den gøyeste leken jeg visste, ja. Var å finne sånne trær som var sånn, litt sånn små og, ja. Og høye, og så finne et tre ved siden av de små, og så kaste meg over et sånt lite bjørketre, og så, miu, så daler ned, liksom, som en sånn, miu, at du, skjønte du hva? Jeg tror det. At jeg heiv meg i de, og så, ja. Og så dalte den meg ned. Ja, sagt, heis, så skled du ned, ja. Nei, tre bøyde seg med meg på kanten her, ja. og så slapp jeg det, så, bum, så føkte jeg rett opp igjen. Så du skleia treet, da? Ja, eller det var som en heis for meg, da. Kastet meg på de, og ble da ført ned, og treet spratt opp igjen. Og jeg var veldig god på å finne de perfekte trærne man kunne liksom ta sånn heis med. Dette har jeg aldri snakket om før, Sigurd, kjente jeg nå. Men vet du hva? Jeg synes dette, jeg får også mitt eget liv i perspektiv, for jeg kan være litt sånn, jeg har problem med å skjønne noe som jevnaldrende, og for så vidt datteren min på 9 år skjønner mye fortere enn meg. Ja. Et bilde da. Som jeg ikke henger med på. Så jeg tenkte, dette burde da ikke være så vanskelig å henge med på, og du merket sikkert at du ble nervøs for at du ikke, eller ikke nervøs da, men at du ikke fortalte bra nok, ja. Men så sitter jeg her som liksom ikke, ja. Du ser det ikke for deg. Nei, jeg gjør ikke, Nei. Ikke helt da. Nei, jeg kan forklare, du vet, når trær ikke er helt fullvoksne, de er ja. Ganske små, litt sånn tynne. Ja. Og så kan du klatre opp i det, ja. Eller klatre opp i et tre ved siden av som litt større, og så ja. Kaste deg på det og henge deg i toppen, og da vil det bøye seg ned. Så du hang der, ja? Så jeg hang ja, i det treet. Ja, det var det som jeg trodde. Ja, og så bøyde det seg helt ja. Til jeg ble sluppet av på bakken, og så ja. Slapp jeg det opp igjen. Og det gjorde du mye, dette da? Veldig mye. Ja. Jeg var kjempegod på det. Jeg hadde jo heis i trehuset mitt, må vite. Men hvordan ble du sånn, tror du? Jeg er usikker. Jeg kjente, det er nok... mye tid alene i skogen, kanskje? Ja. Men søsken dine var alltid på meg mens du drømmer dette? Jeg har to eldre søstre. De hørte mye på Mufugeki, Aha, Madonna. Etter hvert, jeg vet de andre. De hørte veldig mye på musikk og var ute og gjorde vanlige ting, kanskje? Men fikk du noe inn av musikken da, i og med at det var musikk som skulle prege livet ditt? Mufugeki og de, eller var det senere du... begynte å høre på musikk? Familien min er jo veldig glad i musikk. Som korpsfamilie. Så, ja, korps er veldig stort, så det var ja. Ikke snakk om sånn, har du lyst til å begynne å spille korps? Det var sånn, hva skal du spille når du begynner i korps? Var spørsmålet vi fikk. Og akkurat da jeg skulle begynne i korps, så var min far dirigent i det. Så jeg ønsket meg fløyte, for det spilte henne søstra mi, og det fikk jeg ikke, for det var det noen andre barn som ville ha. Og så ønsket meg klarinett, for det var den andre søstra mi. Nei, det fikk jeg heller ikke. Men det eneste det instrumentet som var igjen etter han hadde delt ut til de andre, for man er jo da skomakerens barn på et vis, jeg fikk tromme. Så jeg spilte ja. Tromme. Ja. I korps i mange, mange år. Og Hei. Det trivdes du med? Du, det var helt topp. Jeg kunne jo tygge tyggis samtidig. Ja. Og det var strålende, og jeg fikk stå bakerst, sammen med to veldig... Jeg var ganske lav da jeg var liten, og så var det to andre gutter som spilte trommer, og de var veldig, veldig høye. Så det var de to og meg på bakerst og rad, og det var et... hadde det helt fint, det. Så du spilte trommer, du drev og hoppet fra tre til tre? ja. Og det var, ja, andre ting da som du synes var gøy. Da jeg var liten ja. Nei, det var veldig vanlig. Jeg leste Donald ja. Lekte mye ja, nei, jeg tror jeg var veldig vanlig unge altså, ja. Si jeg tror jeg var kjempevanlig unge. Masse venner? Ja, det følte jeg i hvert fall selv. Og det er jo egentlig det viktigste mm. At man ja. Føler at man har en venn eller to og kan... i noen perioder leke med den vennen og av og til med den andre. Det var sjelden så at jeg satt og tenkte at nå hadde jeg ingen å leke med, og hvis så var, så hadde jeg jo skogen. Ja. Og kunne leke der. Veldig glad i å leke, som du hører kanskje. Enormt, ja, veldig glad i å leke. Ja, ja. Nå også? Ja, kanskje. Nå leker jeg nok på litt annen måte, lager ja. Mer ting. Ja. Jeg synes fortsatt det liksom, men det er jo ofte sånn at man begynner å leke med en tanke, ja. Og så tar de vanlige og legger den tanken fra seg, og så leker jeg videre med den, og så lager jeg noe ut av det, kanskje. Med tanke på skravlekopp, for eksempel. Mm. Så jeg liker å leke, altså. Veldig glad i, for eksempel, fortsatt veldig glad i sånn familieleker og sånn. Er du impulsiv? Ja, jeg vil si.
La meg tenke. Ja. Morsom. Ja. Der var det igjen. Se der. Men din skoletid, da gikk du på, hvilken skole gikk du på? Jeg gikk på Birkeland barneskole, og så over på Valstrand ungdomsskole. Hva var det beste ved Birkeland? Var det noen elever, var det en lærer, var det noen fag? Når var du mest happy der? Det en god blanding. Jeg trivdes godt på skolen, hadde en fantastisk lærer som het Aslaug. Og før hadde man jo samme lærer I alle fag, og man ble også godt kjent. Ja. Og vi kjente hun ut og inn, og hun kjente oss ut og inn, og det var en kjempefin klasse. Jeg husker jeg var veldig fornøyd med at vi var 10 gutter og 10 jenter, for det passet perfekt I alle lekerne som jeg synes var veldig gøy med sånn. Ja, når det passet at du delte inn i 10 jenter og 10 gutter. Skolen var midt ute I skogen, så vi hadde mye sånn ute, mye ute og lekte, fyrte bål, mange turer. Nei, skoletiden var fin. Jeg var en av de heldige som opplevde skole som veldig fint. Og ikke noe sånn spesielt god på skolen, men glad I skolen. Og det jo egentlig like fint. Hva var du best I da? Hva var best? Jeg var god I sløyd. Du var god I sløyd, ja. Ja, og jeg hadde faktisk sløyd som valgfag. Alle de andre jentene hadde sånn... Jeg veldig dårlig på å sy og strikke og sånn, så ja. De hadde noe mest, de hadde korsting og diamantsting, så jeg var veldig god til, du vet når du skal ha et sånt, jeg vet ikke hva noe heter, men lage en sleiv, for ja. Eksempel, ja, god til å hule ut. Ja, grave ut grav med den der, ut. Med sånn, yes. Ja, jeg ikke det, så god selv det. Nei, til det, men jeg var veldig god til å grave ut sånne kopper og sleiver, og, så mamma, de fikk veldig mange ting til jul, for eksempel. Da jeg var liten, fra sløyden. Da huker jeg av på barneskolen og yes. ungdomsskolen at ja. Det gikk ganske greit. Ingen nedturer der. Noe må det jo ha vært. Ble du mobba? Mobba du noen? Det hadde vært det verste. Jeg tror ikke jeg gjorde det. Nei, du gjorde ikke det. Jeg tror ikke du gjorde det heller. Nei. Og mobba selv. Jeg ble mer sånn plukket på sånn, som morsomt for mine foreldre lærere. Og du vet, man plukker litt på lærerungene. Ja, ok. Og igjen som fortalt så var jeg ganske liten av vekst så hvis jeg for eksempel mot formodning gikk I, eller ikke mot formodning glemte meg vekk og gikk med selebukse ja. Ja, du kan selv tenke deg det var jo veldig lett for de store å bare løfte meg I den ja. Ja, og så ble man svevende rundt og så hvor ofte skjedde dette da? Det var når jeg tok på meg selebukse ja, ja. Ja, det var de gangene ja. Ikke sant? Men går det an å si at det var en gang I uka? Var det nei, en gang I halvåret? Eller? Nei, nå var det... Et par ganger I måneden, kanskje. Okay. Eller, ja. Og så var det jo sånn, men det jeg vil ikke kalle overhovedet mobbing. Det var sånn som det var. Jeg vet ikke om du husker, jeg vet ikke hvor gamle vi oss to, om vi sånn cirka hjemgavel, men det der, det, når man fikk BCG, når man gikk og slo ja. På de for at de skulle begynne å blø, altså ja. Sånne ting, og det var egentlig bare gøy, liksom. Men løftet de deg høyt? Eller var det... Så høyt de klarte, tror jeg. Ja. Ja. Men de slang deg ikke rundt? Nei. Og, nei, de slang meg ikke rundt, de gjorde det ikke. Det hadde det, kanskje de prøvde på det, men ja. jeg hadde det godt. Og så gikk jeg inn I sånne verv. Så begynte jeg å verve med sånn, oh, ja. Sånn, skolelaget, for eksempel. Ja. Så ble jeg liksom leder for det, og da setter man seg jo selv I den situasjonen at det blir naturlig, og når vi skal ut på tur, at det meg de kaster I vannet for å sjekke, fordi at jeg hadde sagt selv at, eller rekte opp hånden at jeg kan godt være leder for denne turen her. Oh, ja. Ja, og det jo veldig dumt, men samtidig, som min far alltid sa, dette tåler du. Men hvorfor skulle de kaste deg ut da? Fordi du var leder, eller? Ja, det ikke noe man gjør det, tror jeg. Man skal jo plukke litt på ledere, eller kaste dem ut litt, eller sette det. Ja, det tror jeg bare helt uskyldig og greit, faktisk. Ja. Ja, vi gjør det jo fortsatt. Men da sa faren din at det får du tåle. Ja, men det var aldri noe snakk om at dette var noe vondt. Det var sånn, det tåler du. Ja, tenkte jeg, det gjør jeg jo. Ja. Ikke noe farlig det, egentlig. Ja. Men får du... Er det pinsemenigheten? Nei. Du har forstått, eller? Nei, men jeg hadde en pinsevenninne, som jeg kalte det da jeg vokste opp. Som, ja. Jeg vokste opp I statskirka. Ok. Statskirka, og så da vi var... Eller, da jeg var liten, så bodde vi litt I Sjømannskirka. Altså, mine foreldre lærere, men veldig sånn eventyrlystende folk, så ja. De har flyttet mye, og bodde litt her og litt der, og tatt med seg unger når det passet, og sånn. Og da jeg var to, så flyttet de til Philadelphia. Og, så kult! Ja, og da var pappa bestyrer, tror jeg, I Sjømannskirka, og mamma var norsk lærer, og så flyttet de til Houston I Texas, og bodde der noen år. Så vi har fått vært med på litt sånt, så jeg vil nok kanskje definere liksom trosoppveksten min, da vi skal si det sånn, som sjømannskirke. Ja. Litt den, de som kommer inn I den døra, skal du få til å føle seg bra.
til å føle seg hjemme. Og vi legger rette for, til liksom, for at folk skal føle seg at de har ventet på. For man har et sånt positivt inntrykk av når man hører Sjømannskirken, så tenker man at, I hvert fall gjør jeg det, det ikke så strengt da. Nei. Og det bare ute etter, tror jeg da, å få folk til å føle seg at det skal være et hjem I utlandet. Tror jeg var liksom slagordet under da vi bodde der. Tror jeg I hvert fall. Og det var jo liksom målet for mamma og pappa, at de, når det plang I døra og noen kom inn, så skulle de kjenne litt at de kom hjem, at det lukta kaffe og vafler, og at noen hadde tid til å spørre dem det du spurte meg I sted. Hvordan hadde du det da? Og da var det mange av disse unge guttene som hadde vært ute I månedsvis, uten mamma og pappa. Og, og sånn var det jo før, og da var det jo viktig å være et godt møte da. Så mine foreldre veldig, veldig gode på å møte folk. Men så rart det må være å være ute på sjøen og komme igjen sånn. Og de var unge. De var kjempeunge. Hva tenkte du når du så de da? Altså, jeg tenkte jo ikke på det. Jeg var jo med liksom, I komiteen, som jeg tenkte, følte selv. For mamma, de drev jo, jeg gikk jo på skole eller barna. Altså, jeg var jo, levde jo bare vanlig liv. Men på lørdager og søndager, og når det var aktuelt, så ble vi jo kalt inn for å liksom, lage ting. Gjorde meg ikke opp så veldig mange tanker, faktisk. Så det måtte jo av og til bli fortalt, sånn, hvis de gikk glipp av noe som man skulle gjøre sammen, og da fikk jeg, ble jeg fortalt at, ja, men du skjønner, han gutten som kom I dag, han har ikke sett mammaen sin på 7 måneder. Det viktig at vi brukte tid på det, eller når det alltid var andre folk på julaften, for eksempel, så var det sånn, så fikk man jo forklart det, at du skjønner at de kan ikke reise hjem til sin mamma og pappa, men, men det jo, du jo her. Ja. Nei. Tenker jo ikke alltid så masse opp igjennom. Men da det fint at noen kan fortelle deg, plassere litt Men hva tror du dette har det gjort noe med deg? Hvordan du lever I dag, og hvordan du med dine mennesker? Naturlig nok med skrabbelkoppen kanskje, som ikke hadde kommet kanskje, hvis det ikke hadde skjedd? Ja, jeg tror det har gjort det. Jeg håper jo at, ja det tror jeg det har faktisk. Spesielt den der, som du sa, at det, strengt, det jo et sånn rart ord, og det jo helt rart. Det jo så dumt at religion har blitt noe som vi forbinder med strengt, egentlig. For det trenger jo ikke være det. Og sånn som mine foreldre alltid har møtt mennesker, det har jeg vel både lært for dette man har sett, og man lærer jo det man ser, og så jo sett på som noe jeg har lyst å, sånn har jeg lyst til å gjøre det. Jeg synes de har et fint menneskesyn, de har alltid respekt og forståelse og toleranse, og de er immer fine folk. Så ja. Så men for du kristen, du kristen. Ja, det vil jeg si. Og så synes du det var rart, jeg sa sånn, ja, men det kult. Men, fordi jeg har nemlig, jeg så et fantastisk intervju med deg, et TV-program sammen med pastor Egil Svartdal, hvor dere snakket om akkurat det der, at, og da sa du liksom, men det har ikke vært noe stor greie for meg. Nei. At du ikke helt, at andre på en måte lagde noe greier ut av det, men for deg var det liksom, det rart da? Ja. At du både følte deg som I det kristne miljøet, men du likte også å være I et mer livat miljø da, hvis jeg kan si det sånn. Og det tror jeg, og det du helt rett I, og derfor og det jo, sikkert litt rart å svare ja. Men at jeg synes at det med forventninger veldig vanskelig. Og jeg synes det en veldig sånn dum ting med forventninger, og I det man og alltid liksom ikke slitt litt med det, men jeg har ikke vært noe god til å møte folks forventninger, for jeg har tatt det kanskje for seriøst da. Men hvordan da? Altså? For eksempel det med kristen, og at når jeg da flyttet tilbake fra, da var 16, så flyttet jeg hjem igjen fra Texas, og så til Norge, og jeg flyttet for meg selv, og begynte på videregående, og når man da, når noen har sagt, jeg trodde du var kristne, hvis man skulle ta en øl, eller hvis man skulle, og så det sånn, eller at man hele tiden ble møtt med et annet menneskes forventning til hva, det synes jeg veldig dumt. Ja. Når vi skaper forventninger I andre som på en måte, det er egentlig en liten kjeppeste her om dagen, at vi må slutte med det, for at vi gjør det immere vanskelig å leve. vi gjør det vanskelig å finne seg selv, eller finne ut av hva man skal være, eller leve som man vil best, eller som man kan best, eller når hele tiden man må
prøve å møte andre folks forventninger til hvordan du skal leve. Men du, der lærte du meg noe, det var godt sagt. Fordi jeg tenkte, da jeg så intervjuet med deg, og så tenkte jeg, hvordan skal jeg komme inn på dette med religion? Ja. Og bare, som du sier, med forventninger, for det blir jo litt sånn som, hvis det noe annet som man ikke helt skjønner eller lurer på, hvis man har en mørk person, hvis man har en homofil, altså ting som man, så, ikke lag så store greier ut av det. Jeg gift med en kvinne fra Etiopia, og for meg det helt, der tenker jeg jo ikke over det, men at man har liksom, at det skal være så annerledes, men det jo ikke det inne i huene våre, egentlig. Så, nei, men takk skal du ha. Du, vær så god, hvis vi da kan slutte og ja, forvente at folk skal leve opp til våre egne forventninger og alle tanker og heller da, hvis man lurer vær nysgjerrig heller, det så mye lurer vær nysgjerrig på den gode måten spør heller på en fin måte hvordan folk tenker og vet du hva, det fikk jeg lyst til å dra, for jeg liker kirkerom og så går jeg en del på en kirkegård da, hvor mora og faren min ligger og der får jeg en veldig ro. Om det en slags forberedelse dette her, det vet jeg ikke. Eller om det bare at jeg synes det deilig å bare være alene. Og da nevnte du dette kirkerommet, den katolske kirken, at du hadde gått der mye. Tenkte jeg, det skal jeg gjøre. Så det kommer du til å bidra med, at jeg kommer til, jeg har ikke gjort det enda da. Nei. Men dit har jeg lyst til å gå. Ja, det veldig fint. Nå det mange år siden jeg var der, men jeg gikk der altså, kjempeofte, og syntes det var så nydelig. Det var den katolske kirka på... Ja, ved Akersgata i Oslo. Ja. Og hver dag klokka 6 så var det messe, sånn fadervårmesse etter den, fra 6 til 6:30, og så var det stille fra... Hvor det bare var... Jeg tror de bare... Altså, jeg husker nesten ikke hva det var, men det var stille der. Man gikk inn, man fikk tenne seg et lys, sitte i fred med tankene sine... Noen sa fader vår, og det var, altså det var bare deilig å gi seg selv den pustepausen litt. Og av og til hvis man hadde, tror jo litt på at man kan, på bønn for eksempel, kunne legge frem noen gode tanker. Hvis jeg visste noen sleit med ting og tang, så er det av og til godt å legge det. Da ber du for de da? Da kan jeg gjerne be for de. Ja. Og det synes jeg litt sånn godt, og jeg veldig glad i, og altså, det derfor det sånn, når du kristen, altså jeg vet ikke, jeg har lagd meg litt sånn forskjellige ting, jeg veldig glad i korset meg, veldig glad i korset der, og alle som, når vi skal sette oss i bilen, så korser alle ungene liksom, før de går inn i bilen, usikker på hvem det fra, men det gjør jeg, så tenker jeg at det litt sånn fint. Jeg synes det litt heftig, ja da. Ja, synes du det? Ja. Men det bare sånn fort sånn, så spør de altså, mamma, for gjør du alltid det? Ja. Det bare tilfelle. Det går fint. Altså, så jeg, nok litt, jeg har nok en blanding som litt forskjellig, og da gå på den messa og legge frem noen gode tanker med å tenke godt på noen som jeg vet ikke har det så godt, for eksempel. Ja, vet du hva jeg tenkte på nå? Hvis du skulle bli misjonær, da, så tror jeg du ble en veldig bra misjonær. Oh, yeah. For sånn, ja, men det er ikke ferdig, jeg kors deg hvis du vil, men dritt i det, jeg gjør det. Dropp det, nå skal vi ned i et kirkerom, som jeg bare synes er helt dødsfett, det er så stille og fint der. Men nå må vi skynde oss litt, for det stenger klokka 6:30, eller da kommer det noen andre. Ja, bra, det er godt, da kanskje det et bein, det godt at du sa det. Ja. Kan jeg ha det beinet der og stå på en gang? Ja. Men du, Wenche Knutson. Yes. Barne- og ungdomsskolen, vi har kommet til videregående nå da. Det har vi. Flyttet du for deg selv og slikt, eller ble du på Heimstaden? Jeg flyttet for meg selv, kom fra Birkeland. Der det er en skole som ligger i nærheten, som ligger i Lillesand. Jeg ville gjerne gå musikklinje, så da flyttet jeg til Kristiansand og begynte på musikklinje. Så det var fint. Fikk jeg bo på hybel og prøve meg selv som... Ja, hvordan var det? Var helt topp. Ble jo sjokkskadet at ting koster så mye penger, og det er jo egentlig fint å lære seg... Så tidlig at, og jeg jobbet fast på SO hjemme på Birkeland, og så jobbet jeg på det som heter Teleteam. Jeg ringte rundt og solgte lodd for eksempel Landsforeningen for hjerte- og lungesyke. Så det var egentlig fint, og så skjønte jeg jo hvor mye jeg måtte jobbe faktisk for å ha råd til å bo på jubel, og ha råd til å kjøpe salo og dopapir, og altså alle de tingene man trengte. Men betalte du selv på husleien? Og det husker jeg ikke nå, vil sikkert min mor arrestere meg til på, vil si at de betalte. Nei, ja, det gjorde jeg. Jeg fikk jo bortebostipend. Ja, vel. Det fikk jeg faktisk. Ja. Og så hadde man noe egen...
egen husholdning, men så var det jo så fint å flytte hjemmefra så tidlig, for da man ikke voksen engelsk, så forventer at du skal klare ting helt alene. Nei. Så jeg var såpass, og de helgene jeg ikke dro hjem for å jobbe, og Birkeland såpass lite at jeg kjente alle som kjørte buss. Så da kunne jeg gå inn til byen med en stor bag med skittentøy, for eksempel, og så ja. Kunne jeg si, hei Nils, kan du kjøre den hjem til mamma? Så tok han med seg bare skittentøy mitt hjem til Birkeland. Og så på søndag kveld så kom de tilbake med bussen, rent og fint. Gjorde du det ofte? Litt ofte, men ja. Eller, jeg var jo ofte hjemme og jobbet I helgene, så det ja. Var jo ikke så ofte. Men de gangene jeg ikke skulle, så var det veldig fin ting å gjøre. Og synes jeg var veldig koselig å gå ned på stikken til byen på søndag kveld og hente en bag med rent sengetøy fra mamma. Ganske koselig, faktisk. Det vil jeg anbefale, de som mamma og gjør en gang. Det virker på meg som om du tidlig begynte å tok ansvar og begynte å jobbe. Ja, det tror jeg man gjorde før. Jeg tror første jobb var da jeg var 14, tror jeg. Ja, men også med din, da du var I sjømannskjerka. Ja, ja. Du fikk på en måte det inn med morsmelka, mjelka da. Mjelka, ja, den mjelka, ja, det gjorde man. Ja, for vi sto I kiosken når vi jobbet I år. Ja. Ja, det sant det. Og var med å jobbe for, vi hadde jo julaften for alle I kolonien hvis man ville, og lagde gavepakker til de vi bodde, altså sjømannskirka vi bodde I var rett ved siden av et sånt trailer park, om du har sett på TV. Så da vi borte leverte sånne korver til jul med leker og gaver og godteri til de små. Ja, man jobbet litt, man skrelte mye poteter, og orga jo ting. Men det tror jeg fint og sunt og godt å få ta del I, liksom. Godt å kjenne etterpå at man har vært med på noe fint. Tror jeg bare lurt. Men jeg har jobbet mye. Ingen viktige jobber, men det var en vittig lang liste over plasser jeg har jobbet. Hva sa du? Ingen viktige jobber? Det ingen sånn, jeg kan ikke skilte med noe sånn, ja, så har jeg den kule jobber. Altså, jeg kan ikke skilte med noe sånn veldig stilige jobber. Nei. Men jeg har hatt veldig, veldig mange jobber. Ja. Veldig mange. Hva en stilig jobb da? Som du... Ja, det vet jeg ikke. Nå gjorde jeg det. Nå gikk jeg rett I megafelle med forventninger til hva en stilig jobb. Ikke sant? Ja, så nå arresterte vi oss begge. Nei, ja. Nå arresterte vi meg her. For hva en stilig jobb? Ja. Jeg synes jo kanskje den stiligste jobben jeg har hatt var det jeg var hjemmehjelp for en gammel engelsk sjømann. Og det var jo faktisk kjempestilig. Jeg dro hjem til han. Det var mens jeg studerte det, jeg holdt på å si. Jeg gikk på skole. Jeg tror det sommerjobb eller sånn. Og han ville ha, og han var blitt lam. Men han likte å få alle sine his knickers and everything. Altså underbuksene. Ja. Han måtte stryke absolutt alt. Sokker og underbukser og alt mulig. Altså, det var altså så fantastisk å få lov å jobbe hjemme og sånn. Ja. Hjelpe han med å spise, hjelpe med sånn, og så bare høre 1000 historier fra hvordan det var å være sjømann. En gammel britisk sjømann. Det en kjempestille jobb. En som ikke blir verdsatt sånn i samfunnet med høy lønn eller med sånn status. Men kanskje en av de mest spennende jobbene jeg har... Hvor gammel var du da? Ikke sant? Jeg veldig dårlig på tall. Jeg har lyst til å si 17. Men si tror du det var tilfeldig at han var sjømann, og du hadde bakgrunn fra sjømannskirke jobbet sant? Her? Eller valgte du en... Jeg vil gjerne ha en gammel sjømann, ja, som jeg ikke all... Nei, for det var jo bare han der, tror jeg. Nei, jeg gikk bare og søkte jobb hjemmehjelpen, ja. Liksom. Ja. Men så heftig. Jeg synes det kult at du jobbet med sjømann når du hadde da... Ja, det sant. Og det snakker vi veldig lite om, tror jeg. Altså, han hadde så mange historier, vi trengte ikke å snakke egentlig om meg oppe det hele. Men jeg hadde jo, det var jo, jeg tipper at vi snakket litt om det I starten, at jeg hadde jo møtt veldig mange sjømenn opp gjennom mitt liv, og synes jo de en fin rase, liksom. Fine folk. Jeg synes de var det, og de som lærte meg å spille billiard, veldig god I billiard, forresten. Du det, ja? Lærte du veldig tidlig. Vi hadde billiard I kirkerommet, faktisk, på sjømannskirka. Så kirkekaffe var ofte øl og billiard. Helt topp. Jeg har en kone som gjør veldig mye godt for sin familie. Ja. Det enkelte ting jeg skulle ønske hun kanskje gjorde. Fordi det gjorde min mor overfor sin far, da. Eller sin mann. Og så tenkte jeg, det noe du har fortsatt med? Det du gjorde for denne sjømannen når det gjelder stryking. Ja. Altså nå, gjør det, du... du gal? Jeg stryker ingenting. Nei, du gjør ikke det. Jeg skikkelig dårlig på det, faktisk. Okay. Så det var fordi at jeg syntes det var veldig hyggelig å gå hjem til han, og prate med han, og så stryke, og ha på CNN, på, ja. Sånn, og så sto han, og så lå han der I senga og skravlet over, og
Jeg har ikke strøkt noe siden, tror jeg. For jeg tenker, jeg har ikke tenkt på at mora mi strøk Nei. Våre underbukser, men det var deilig. Ja, det var kjempedeilig. Og lommetørklene som fatteren snøyt seg, det var jo... Og sengetøy, som hun heter på svensk, mangler rulla i vaskeriet. Du, og mamma strøk mye. Gjør du det overfor mannen din da? Nei, jeg gjør ingenting overfor mannen min. Nei, ok, nei, greit. Ikke en dritt gjør jeg faktisk. Gjør han det, eller? Nei, men jeg ganske god til å brette ting så det ser pent ut. Ja. Men jeg stryker ingenting, og det burde jeg kanskje gjøre. Nei, vet du hva? Det du har... Men jeg skal gjøre det når jeg blir litt eldre, faktisk. Da skal jeg gjøre det. Ja. Men det er ekstremt. Og jeg tror ikke jeg stryker dukene mine heller. Jeg bare bretter de lurt. Ja. Så jeg kan legge de på pent. Jeg ikke så veldig glad I duk, men de få ganger man skal duk på bordet, det ikke veldig nystrøket, altså. Nei. Når det da? Julaften og sånn, da? Det julaften og sånn, da. Ja. Mm. Og sånn, hvis man har barndåp eller konfesjoner, eller hvis man må ha duk. Ja. Men ellers så... Men jeg husker min far sa alltid det. Han vokste opp... altså, mine besteforeldre var litt... De var veldig rause og varme og gode, men ganske sånn strenge. Besteforeldrene? Mine besteforeldre. Mm. Sånn at jeg husker at mamma kledde oss jo med skjørt og fletter, for farmor syntes at det var finest. Og, ja. og vi hilste I hånda når vi kom inn på et vis. Men pappa, jeg tror han syntes det var så forferdelig, for hun hadde alltid duk på bordet, og hvis du bare... sølte bitte grann på den. Da var på en måte, da måtte alle reise seg som alt da, og så måtte vi bytte duk. Vi kunne ikke liksom sitte der med en flekkete duk, så han sa alltid at det jo ingenting som ødelegger et måltid så mye som når du har sølt på duken, eller som en duk, liksom. Så vi har aldri hatt duk hjemme hos oss, egentlig. Det vet du hva, det skjønner jeg veldig godt, for denne episoden, så mye rabalder behøver du ikke å bli. Men det var jo andre tider, og kanskje han hadde opplevd noe fryktelig med noe flekk før, som gjorde at han tilta helt liksom Kanskje. Men det jo kjipt I sånne hjem hvor det ikke skal søles noe, særlig hvis du har med deg unger. Det veldig vanskelig. Ja. Vi må søle litt, og det bare jeg synes man må søle litt, og jeg synes en duk nesten finest hvis den har vært litt sånn brukt. Søle litt, men snør under nesa, det kan man tørke bort. Det kan man gjerne tørke bort. Ja, for det ikke, jeg tenker sånn at foreldre som lar snøret henge, fordi det kommer mer, ja det gjør det, men det går an å fjerne det. Nei, kjære tid. Ja. Er du ikke enig? Hvis du kjenner sånn... Du tørker vel snør? Jeg tørker det, og så må du lære barnet ditt selv å tørke seg nesa. Rene barn pene barn. Oi, nei. Ja, ikke sånn. Mm. Ja, hvis du gjør det sånn. Men du, Wenche Knudson. Yes, sikkert. Nå vi ferdige på gymnasiet. Mhm. Og du har da fått rent tøy av moren din, som hun har hjulpet deg med. Hvor går ferden videre da? Da gikk ferden til Oslo. Ja. Mm. Begynte å studere musikk I Oslo. På musikkhøyskolen da, eller? Nei, jeg gikk først og tok grunnfag på høyskolen I Staffles gate etter det. Ok. Og så begynte jeg faktisk på læreskolen etter det. Ja. Mm. Så ferden gikk, og jeg da flyttet inn dit og studerte musikk, og tilbake til disse jobbene, jeg jobbet veldig mye. Da jobbet jeg jobbet nattevakter på 7-Eleven I Hegdausveien, mens jeg studerte. Og det var interessant, altså, å få lov å stå og komme litt sånn fra, ok, først liten bygd, og så Kristiansand jo en by, men allikevel ikke, og så stå og være natt. Vakt på 7-Eleven, fikk balltre under Fikk du det? Ja, vi hadde balltre for det jeg har brukt det aldri, bare så det jeg har sagt men for det man visste at der kunne det skje ting og tang og så det var spennende da, da kjente jeg at jeg fikk en sånn speedkurs I Oslo Folk og Uteliv egentlig, og stod der på kveldstid og selge solskinsboller og baconpølse. Hvor ofte holdt du på dette her da? Jeg tror jeg jobbet hver helg, I hvert fall, og så en til to kvelder I uka. Da sov jeg lite. Var du ikke sliten, tenkte jeg på, ja? Ja, men jeg har akkurat, og det snakket jeg med venninne om senest I sted, liksom. Akkurat det med søvn jo litt sånn, en litt individuelt, hvor mye du trenger, og to, hvor mye man lærer seg opp til å få. Mm. Og I den perioden så bare hadde jeg lite søvn, tror jeg. Og det gikk veldig fint. Hadde du titt I noen beilere, eller var det noen beilere? Jeg hadde en beiler, ja. En fast? Jeg hadde en fast da. Ja, jeg hadde fast, ja. Ja. Superfast, faktisk. Oh, ja. Ja. Og det som var gøy, han var fast, og han var egentlig I militær, og så ble han overflyttet til Oslo, og så begynte han å jobbe som sånn sjåfør for slottet. Og da hadde vi jo, det var jo ikke så... Vi hadde jo mobiltelefoner, men vi brukte jo ikke mobiltelefonen så veldig masse, husker jeg. For det var liksom litt dyrt, og det var jo da vi fortsatt trodde at å sende sms var det viktig å sende liksom bare en bokstav, for jeg trodde det kostet per bokstav og sånn. Og han ringte fra jobben
på slottet, og da hadde jeg lagret det bare som slottet, eller kongen. Ja. Mm, det var veldig stille, når min telefon ringte, så bare, du, unnskyld, jeg må ta det slottet, så ringer jeg sammen nesten, bare ta den. Ja, og stas. Så, ja, små gleder. Skal vi sette et navn på han? Han heter Sven. Sven. Hvordan går det med Sven i dag? Du, Sven lykkelig gift med sin kone Elisabeth. Har tre fine gutter. Ja. Og topp. Han fremdeles på slottet? Han ikke på slottet, han ambulansesjåfør. Ambulansesjåfør, ja. Mm. Bra fyr. Ja. Bra kone, bra barn. Ja. Så det, da fikk vi snakke litt om det. Var det godt, kjente? Ja, var det ikke det? Det var ikke det deilig å få snakke om. Men det var en fin erfaring med Sven. Ja, jeg visste. Var det et sårt brudd? Nei, det tror jeg gikk fint. Vi kommer oss, altså vi gifter oss faktisk. En skilsmisse er jo... Ja, for det. Ja, en skilsmisse er, uansett hvordan du vrir å være på det, vond på et eller annet vis. Ja. Så det var det jo så klart for oss begge, og det preger deg, og det du vokser på, og du, ja, mange ting som skjer. Man mister jo litt identitet den periode der, for man er jo blitt veldig tosom. Så klart... Men sånn nå i ettertid, hvis du spør, for nå har man jo begynt å spørre hverandre, var det en lykkelig skilsmisse? Ja, ja. Så vil jeg jo si det, når han nå lykkelig gift med en vidunderlig kone, og lykkelig gift, altså da er vel det, og, i definisjonen, en lykkelig skilsmisse, faktisk. Ja, i ettertid. Ja. I ettertid, så vil jeg si at det var det. Men et brudd er aldri godt. Var det den første store nedturen i livet ditt? Å skille meg? Ja. Ja, det kan jeg godt si, faktisk. Ja. Da måtte jeg virkelig sånn stå sånn, og litt tilbake til da, det du gjerne ville inn på i sted, med tro og kirke og forventninger og sånn. Kanskje ekstra vanskelig å skille seg som ung kirkegjenger. Hvorfor det? For der ligger den forventningen til at ikke man skal gjøre det. Man har stått og lovet foran Gud og at man skal elske og ære til døden skiller oss ad. Og så bryter man det løftet, ikke bare for seg selv, og den... en av de kjæresten man har, men som man har vokst fra, eller som ja, omstendigheten har gjort at nå skal ikke vi være sammen lenger. Men så er det Gud inne i bildet, en menighet inne i bildet, altså det blir plutselig veldig mange hensyn å ta. Og tilbake til min kjæreste, altså alle forventningene, man møter ikke folks forventninger til hvordan man lever. Ja. Så det var en vanskelig tid. Og det var vanskelig for både han og meg, og det var noe vanskelig for den menigheten vi gikk i. En ung, stor menighet som alle måtte plutselig forholde seg til at vi to skulle liksom skilles, og måtte gjøre seg noen tanker rundt det. Og, ja. Men man lærer jo av sånt. Har du noen tips til andre som er i den situasjonen? Om det er noen tips til andre som... som skal skille seg masse forventninger plutselig ble det skilsmisse postkall ja, ikke sant forventninger eller hva ville du gjort er det noe du ville gjort annerledes? Hvis jeg skulle gå tilbake nå jeg ville ikke brydde meg så innmari masse om de andre, jeg ville tenkt mer på mine og hans følelser på det hele det tror jeg nok et tips for der og der så er det den konstellasjonen der som er viktigst, tenker jeg. Og det mister man jo litt av synet når det er mange som melder seg på og skal mene eller føle rundt det. Så det skulle nok gjerne ha gjort annerledes. Og så tenker jeg, hvis man noen gang er i en situasjon at en nær venn eller noen du kjenner går gjennom et brudd, så den der... hvordan jeg skulle ønske at folk var... Altså, jeg hadde jo veldig fine folk rundt meg der, han er jo... Jeg vet, det er så vanskelig, for det er så individuelt. Ja. Men kanskje den der kaffe på kanna, tanken er fin. Den at man gir hverandre den åpne døra og den kaffen som står klar. Ja. Så hvis man har lyst til å prate, så vet man at det er kaffe på kanna, og så er det liksom litt sånn fritt. Hvis du skjønte den, er jeg veldig glad i døra åpen kaffe på kanna. Ja. Følelsen da. Og jeg fikk den litt av noen altså, og håper at han fikk den eller jeg tror han jo fikk men jeg vet jo at det er mange som ikke får den så jeg kjenner at man må liksom gå gjennom hele greia litt sånn for seg selv Er du spontan? Er det sånn at du liksom du sier forvente eller kaffe på kanna at du liker å bare gå og banke på en dør til noen venner og si her er vi eller liker du å avtale ting? Jeg har veldig lyst til å si at jeg er spontan. Samtidig så har jo
tiden vi lever I nå gjort at vi mindre spontane, for at man kan avtale så immer mye på den telefonen. Men jeg veldig glad I, når jeg spontan, jeg veldig glad I, og kanskje mer at andre spontane mot meg enn motsatt, for jeg jo veldig redd for å forstyrre, for eksempel. Jeg veldig redd for å ta feil, og det jo noe som jeg helt igjen med liksom ikke jobbe med, men som jeg må justere, så at ikke det blir en sånn holde meg igjen. Men jeg veldig glad I å si, døra åpen kaffe på kan jeg bare komme innom, og jeg elsker når det skjer, liksom, når det går I grusen, og det kommer noen for å stikke innover en dag opp kaffe. Det nesten det koseligste jeg vet. Når det eventuelt best da å komme? Til meg? Til deg, Ja, ikke sant? Godt spørsmål. Det noen dager som er? Ja, du må, altså, jeg kan jo fort, jeg har heldigvis kontor rett ved siden av der jeg bor, så hvis man I nærheten og ser kaffe, så kan jeg veldig lett poppe hjem og sette på kaffe på kanne. Ja. Prøver å ha kaffe på kanne helger. Ja. Ja, sånn at det sånn lørdagen og søndagen for eksempel. Hvis man klarer å finne roen I det at det vi skal gjøre I dag å pusle med ting og tang, lese litt, lage en eplekake, og så det kaffe på kanne, og så kan man stikke innom hverandre, liksom. Har veldig lyst til å ha det sånn. Både for min del, og for jeg har barn, som jeg kjenner at jeg må se at jeg ikke alltid skal jage etter så mange ting. Mm. At søndag kan være slapp av da, og lese dag, og stikke innom dag. Ja. Det traktekaffe vi snakker om, siden det kaffe på kanna? Det alltid kaffe på kanna, alltid traktekaffe, kaffe på kanna, det helt riktig. Ja. Og termos, gjerne. Ja. Så man kan ta det med ut, eller inn, eller ja. Hvor var vi hen? Vi var på 7-Eleven og vi var på 7-Eleven. Studiene, lærerskolen. Yes. Tok lærerskolen. Gjorde du det bra? Ja, jeg vet ikke helt. Igjen, jeg har vært alltid sånn helt grei på skolen. Mm. Ikke levert så veldig mange ting der. Jeg tipper at hadde jeg skulle gjort det om igjen, så skulle jeg jo gjort det altså studert mer kanskje eller bare fått med meg men jeg har alltid liksom klart meg helt greit på skolen men hvorfor tenker du at du burde ha nei, jeg vet ikke, det mer sånn hvis skulle man sagt man var skoleflink jeg tror jeg var helt grei på skolen og så var jeg litt mer enn grei tror jeg da var jeg I praksis på lærerskolen som gjorde at den praksisplassen jeg hadde der fikk jeg fast jobb I det jeg sluttet på lærerskolen så gikk jeg rett inn I klassebestander jobb, og det var veldig hyggelig. I Oslo? Ja. På hvilken skole? Bryn skole. Mm. Ja. Det var helt topp. Fikk jeg være klassebestander der, og det var helt strålende. Likte du det? Verdens viktigste jobb, og jeg elsket den. Ja. Og så var det bare at akkurat da så hadde jeg begynt på en plate. Litt sånn sideprosjekt, og så ga vi ut en singel som heter Panic, og så ga vi ut, og da husker jeg, da kom noen elever, og jeg var så flau, men det var veldig søtt, som kom, du vet, I mellemappa, altså jeg var klassebestander for klasse 1A, og så kom, husker Markus kom med I mellemappa, så lå min lille singel en dag med lapp fra mor, kan man få en autograf? Nei, så fantastisk. Det var veldig koselig. Og både sånn, jeg tror jeg var rød I fjeset I liksom en uke etterpå, for jeg var liksom, det var så flaut og så rart. For de visste at du drev med musikk også? Da hadde de fått, noen hadde fått med seg det at jeg ga ut en singel, og så ga ut enda en singel, og så plutselig så var jeg liksom, gikk rett fra skogstur til liksom Skavlan, hvis du skjønner, eller rett på, altså, og det var jo I den perioden, vi var jo ikke så veldig mange som drev med jenter som drev med popmusikk, da, så man var jo med på alle programmene, det var Skavlan, det var Senkveld, det var Tabloid, det var sånn, og man var alltid, altså det var jo ganske mye lettere å komme seg inn dit. Man frakta jo ikke Rihanna like lett over da som nå. Det fantes vel ikke da, eller? Nei, det gjorde nok ikke, men de andre heller, ja. Ja. Så etter hvert så ble det rett og slett litt vanskelig å kombinere uteskole med alt det, så jeg tok med bare en liten permisjon. Men da var Sven ut av bildet? Da var Sven ut av bildet. Var det en ny beiler da? Ikke akkurat da. Nei, da var Sven ut av bildet, ja. Da så da var det jobb, men mye jobb? Da var jeg nyskilt og i jobb, ja. Og da gikk jeg på jobb på dagen, og så gikk jeg rett I studio etterpå. Og så var jeg der til kanskje 2-3 på natta, og så gikk jeg hjem og sov litt. Og da var det veldig greit at jeg hadde jobbet på 7-Eleven, for da trengte jeg så lite søvn. Og kunne gå rett på lærer. For et arbeidsjern? Nei, det jo bare, altså, men jeg hadde det gøy. Når man gjør ting man liker, så det jo, så klarer man jo veldig mye mer. Men jobbet du ekstra mye fordi det var, eller bare fordi det var gøy, eller var det en slags terapi at du ville fylle tankene dine med noe?
Det var nok, jeg hadde ikke noen tanke om terapi da, nei, på det. Det var bare for at jeg hadde mulighet, og syntes det var gøy. Ja, og grep alle de mulighetene jeg fikk, faktisk, til å være med på gøye ting. Og så var du stjerne, popstjerne. Så, og det det jeg håper vi skal snakke mest om, for det jeg veldig glad i å snakke om. Var det, hvordan var den perioden i livet ditt? Du, den var fin, altså. Og du skjønte jo sikkert at det tøysa når jeg sa at det var, altså, jeg synes jo det... Nei, vet du hva? Jeg gjorde faktisk ikke det. Og det gøy, for dette, det, jeg synes jo det veldig vanskelig. Ja. Med å definere, altså, ja, så var det popstjerne. Altså, jeg synes, som, jeg blir fortsatt litt rød i fjeset, liksom. Jeg tenker på det. For det var jo aldri intensjon, det var aldri tanken. Jeg hadde aldri en tanke om det. Jeg bare synes det var veldig gøy med musikk, liksom. Ja. Det er gøy å skrive musikk, og plutselig så hadde vi spilt inn, og Herman så gøy også å jobbe med gitarrister som kunne lage kule riff, og så oi, plutselig så var man ute på turné, og så alt ble liksom bare til mens man gikk, liksom. Ja. Og plutselig så gikk man på røde løper og gjorde flaue ting, og alt var bare veldig... Men var ikke det, synes du ikke det var stas, eller? Nei, tilbake da, til dette evig tilbakevendende forventningsgreia. Ja. Det synes jeg ble litt stresset, så det var forventet at jeg skulle se sånn ut, og forventet at jeg skulle gjøre sånn, forventet at jeg skulle være kul, og at det var så mange ting som, som jeg ikke var. Jeg hverken opptatt av, liksom. Altså, det jo så... Men kul er du? Sykt kul, ikke sant? Så det gikk jo veldig greit, den kulheten, følte jeg. Men, nei da. Men det var så mange ting som man skulle liksom gjøre, som da i hermetegn popstjerne. Ja. Men det var, jeg er kjempeglad for det nå. Det var 10 veldig spennende år, som jeg er veldig glad for jeg fikk. Jeg lærte veldig, veldig masse om meg selv, og om musikkbransjen, og om andre, og om musikk, og om, ja... Masse, masse. Men sluttet du som popstjerne? Eller ble det slutt som popstjerne? Du, jeg sluttet vel litt som det, egentlig. Og tenkte at det var fint. Og det betyr ikke at jeg ikke skal lage en vakker jazzplate en gang, når jeg blir voksen. Men jeg sluttet litt sånn. Jeg ga ut til og med en du ser, jeg blir nesten litt flau når jeg snakker om det, for at men jeg ga til og med ut en sånn best of, liksom, og var litt ferdig, og det var fint. Leverte fra meg det, og takket litt for meg, og syntes det var superdeilig å få lov å ta noen steg tilbake. Og heie på alle de andre fine norske jentene som kom og skrev så god musikk, og som var så utrolig mye bedre på å være popstjerne enn det var. De var skikkelig gode på det, liksom. Og jeg er så veldig glad for at jeg var ferdig med å være artist før, altså, før det kom sånne sosiale medier. Der er jeg dårlig der. Jeg kunne jo aldri, altså, jeg kunne nesten ikke selge ting da jeg jobbet i butikk. Så dårlig selger jeg, hvis du skjønner. Og da også lage ting som man skal si, hør på ny sangen min da. Hei, jeg har laget en sang, vil du høre på? Altså, jeg er så dårlig på det. Ja. Jeg hadde en sjef en gang som sa det til meg i TV, når det var TV, og laget TV-programmer. Han sa at, Sigurd, det finnes to typer mennesker. Det er de som synes det er gøy å lage programmer, og så er det de som synes det er gøy å vise frem programmene sine. Ja. Og jeg tror du er i førstnevnte kategori. Ja. Jeg tror du også er det. Veldig, helt klart i første. En dårlig popstjerne, men elsker å lage musikk. Åh, det var så gøy. Åh, det var så topp stemning. Men det er også sånn som jeg ser de må holde på nå, med å hele tiden liksom... på fredag kom ny single, hør, altså den, og jeg blir jo flau bare tanken på. Og så hva man må by på av historier. Hvor man, ja, ikke minst hva man må by på. Det slapp du litt unna, gjorde du ikke det, eller? Veldig, det trengte du ikke si noen ting. For det var jo ikke sånn det var. Nei. Det var jo ikke noe, hadde jo ikke noe sånt da. Så det var egentlig veldig fint. Men nå er det musikk, nå driver du musikkskole? Nå driver jeg musikkskole, og sånn... helt ærlig, så gjør jeg ikke det heller, vet du. For dette, den ble for dårlig til det, jo. Det er så mange ting ikke jeg kan, Sigurd. Så nå, for det første, så startet jeg nå. Jeg er for dårlig sangpedagog, kan ikke undervise. Og nå har jeg faktisk, for nå er den blitt så stor. Denne lille popperommet heter den. Nå er den blitt såpass stor at nå er det en annen fyr, altså. Som har litt sånn bakgrunn med å kunne drive ting. Som er daglig leder. Så nå er rett og slett et maskott, kan du kalle meg. Ja. Kanskje, på Prøve Musikkskole.
Elsker den, det mitt lille hjertebarn. Det fem avdelinger, og den helt strålende. Men det var, for det var du som startet den, ikke sant? Det var jeg som startet den. Men du med i eiergruppen, da? Ja, ja. Ja, ja, så du... Å ja, jeg eier den. Jeg tjener ikke kroner på den, men jeg eier den og elsker den. De tingene er topp, det skal jeg alltid gjøre. Og starte med en elev og en pedagog, og ha bygget det fra det, liksom, og fra et lite rom. Men du sa jo at her at da vi snakket helt til å begynne med om skravelkoppen at ja. Du får litt penger, får litt lønn ja. Her og der, ja. Og her tjener du ikke noen penger. Hva driver mannen din med? Ja, ikke sant? Det interessant, han lydtekniker. Ja, og han har ikke hatt så mye jobb kanskje. Men, han har vel vært, skal vi se, permittert i vi på 18 måneder nå, tror jeg. Ja. Men så bor dere på Nordstrand. Ja, ja. Hvordan henger dette sammen, Wenche Knutson? Er det fra tiden du var popstjerne? Det alle popstjernemidlene. Nei, vet du hva? Jeg tror vi Det vi veldig fint at vi nå kan gå litt på privatøkonomi i denne podcasten her. Vi har et ganske lite forbruk. Ja. Kjøpte leilighet tidlig, bor i leilighet. De andre bor i hus, vi bor i firmannsbolig. Prøver ikke å ha mer enn vi trenger. Ungene deler rom. Det synes jeg toppstemning. Thomas altså mannen min, Thomas, ja. Han skikkelig handy. Faktisk nevnyttig. Så da koronaen inntraff og han ble permittert, så startet han seg han jo veldig glad å lage ting, startet et lite firma hvor han kjempefint å bygge for eksempel plattinger og pergoler og ting og tang. Så han bare startet seg et lite firma og sa, hei, jeg bygger plattinger og sånn hvis noen vil ha. Og alle vil jo ha plattinger i koronatimes. Hvor mange plattinger? Han har bygget noen plattinger, altså. Bygget han da? Ja, ganske mange. Og så drev han, og så vokste jo det lille selskapet, så han fikk så tok han med seg flere av disse nevenyttige lydteknikerne inn, som jeg fikk jobb. Så han har liksom holdt noen av disse kollegaene sine i jobb egentlig hele veien, hvor de har vært ute og lært seg immer mye nytt. Sånn, ja, bygge plattinger. Ja. Og kan dere jo boende golv? Ja, vent litt, så kan vi sikkert det. Så de har gjort det, og de har vært rett og slett servicebedrift. Så kult! Ja. Det litt fint. Men jobber han med lyd nå? Har de kommet i gang med det, eller er det, stømring på... Heldigvis er det litt i gang igjen. Det ser ut som at det året vi går inn i etter jul kan bli nesten det samme. Så da vi i gang med å planlegge øyefestivaler. Ja, ja. Så det fint. For nå det jo 22... I dag det 21. september 21, ja. Og da snakker vi om 22. Ja, bare for de som sitter og hører på dette. Det helt kan det være noen som sitter og hører på dette her i 2025? Det sant. Ville bare... Dag, det for dette er jo riktig. Evig. Dette er evig. Er ikke det rart? Det er veldig rart, kjent jeg nå. Wenche, ja. Jeg har en venn som heter Willy, og han jobber i Aberia, som driver med fosterbarn, og vil ha flere fosterfamilier, og forklare at det er fint med fosterfamilier. Så han skal komme inn i studio, tenkte jeg, og han skal få ta deg med på et lite eksperiment. Er det greit? Ja, det er greit. Flott. Willy flytter inn. Wenche, for en stemme. Jeg synes du synger så fantastisk fint. Det var veldig hyggelig. Og så snakker du så mye om kaffe. Det var veldig hyggelig. Hvor kommer stemmen fra? Oi. Han kommer stemmen fra. Det var godt. Den ligger i meg. Den ligger i deg. Alle har en stemme, og den forskjellig. Og så er det bare flaks for meg at du liker min. Du vet, alle liker litt forskjellige stemmer. Det er mange som ikke liker min. Er det det? Sigurd for eksempel har ikke sagt et ord, han. Nei, har ikke det. Men, ja. Nei, men det er det som er så kult med Willy. Fordi han, nå han jo musiker, og veldig opptatt av musikk. Ja. Og da så sier du, det er masse forskjellige stemmer vi liker. Det er jo veldig sant, og vi liker helt forskjellige lyder inn i ørene våre. Så det er veldig hyggelig for meg at du liker min. Og vi skal snakke mer om stemmen din etter at Willy er ferdig, men nå er det Willy altså, så du slipper ikke helt unna. Greit. Jeg jobber i Aberia, som vi driver og prøver å gjøre hverdagen til barn, utsatte barn og unge bedre, rett og slett. Og så driver jeg og titter og prøver å finne fosterfamilier til disse barna. Hvis du tenker en fosterfamilie, hva tenker du da? Hvem er de? De er... Ja, hvem er fosterfamilier? Blie folk. Trygge. Sørlendinger? Ja, kanskje sørlendinger, men folk som er varme, vennlige, rause, kjærlige, omsorgsfulle.
Var det riktig svar? Ja, ja. Det, det finnes ikke riktig svar til det, men veldig bra. Men de tenker det for svar. Det det jeg håper jeg får svar, eller hva for? Mm. Hvis jeg skal ta det med på et litt eksperiment, hvis du ser for meg som, ikke pitteliten, men sånn 10, 12, 13 år, og skulle flytte hjem til deg, hvordan hadde det vært for meg, tror du, å flytte hjem til din familie? Jo, det hadde jeg håpet vært fint. Du måtte dele rom med en bror, for eksempel, hadde du fått det. Og så, ja, hvordan hadde det vært? Du hadde nok syntes at det var litt høylytt. Skal jeg fortelle hvordan vi har det nå? Ja. Da ville jeg preppe ungene. Vi har fire barn, to egne og to bonus. Bor hjemme nå, jeg er jo eldste egentlig sånn på vei, veldig på vei ut, hun er 20. Men han på 17, og du ville fått en bror på 17, og en søster på 12, og en bror på 10. Og det jo, vi jo ikke en A4-familie, så gjerne, ja, hvordan skal vi ha det? Vi går ofte, nei, du ville forhåpentligvis blitt veldig godt tatt imot. Jeg har immere fine barn som glad i folk. Veldig fin mann som glad i folk. Så jeg håper at vi kunne tatt imot deg og latt det føle, for at det føler jeg skikkelig hjemme. Skulle måtte, men du måtte dele seng, nei, dele rom med noen, og du måtte spiser den maten han lager, som ikke alltid like god. Men det må de andre søskene jo, faktisk. Og så måtte du vært med på teite familieleker, for det gjør vi hjemme hos oss, og nå du en del av den familien, tenker jeg. Hvilke familielek, for eksempel? Vi veldig glad i fire i sofaen. Min tante reiste til Amerika, må du bli med på. Du må være med, altså, kokle munke. Og spirvippen, altså, det vel ganske mange, det lekes en del. Vært med i skogen på søndager, kanskje. Ja. Det en ganske aktiv familie. 20-åringen også med på disse lekene? Eller? Ja, jeg må det. Må? Men, men spesielt så gjør man det jo nå, når besteforeldre kommer innom, og jeg vet at mine foreldre blir så immer glad når alle med og leker med en tante reise til Amerika. Og det veldig fint med barn. Eller med oss alle sammen, egentlig. Hvis man klarer å flytte ting fra seg selv over til noen andre, at det handler ikke så mye om hva du synes om den leken, men hvis du ser på mormor nå, så er så glad hun blir. Da det egentlig ganske ok å være med på den leken. Og det tenker jeg, det kan man godt øve seg litt på, og øve barna sine opp på. At, nei, det ikke sikkert de synes den leken så himla gøy. Men de kan glede seg over at mormor smiler veldig godt i skjegget når hun går hjem. Hun har ikke skjegg. Og det jo veldig fint å se andre har det gøy også. For nå det jo mange familier hvor det fire forskjellige skjermer, eller fem forskjellige skjermer, eller seks forskjellige skjermer. Og at det det som blir livet. Men når man begynner å leke, eller begynner å snakke, så finner man ut at dette var jo minst like hyggelig. Og ikke minst så får barna en felles fiende med, som har satt i gang leken. Så dere fire vil jo da, eller fem, da, hvis hos eldste hjemme, vil jo da kunne ha en sånn, dere kan, vil kunne blikke litt sånn, åh, så gud, så teit hun er nå. Altså, det vil gi dere en sånn fellesskapsfølelse, tror jeg. Og det satt, jeg legger mye vekt på den hjemme hos oss, at de, barna kan synes at det skikkelig teit. Og det gir de en sånn følelse av samhold. Ja. Smart. Ja, men hva er det du serverer på fredagskvelden da? Da det enten taco eller pizza, faktisk. Ja. Så, så er du ikke utenfor A4? Nei, der vi veldig innenfor. Og den lages av barna selv. Oi. Så du måtte vært med å lage mat. Så bra. Den lager ikke jeg, altså. Gjør ikke? Nei. Jeg lager noen taco. Nei, men det tenker jeg at det fint at man gjør det sammen. Så da måtte du ha kuttet agurk, for eksempel. Mm. Eller kjøttet, tenker du det der. Så, noe som du kunne velge den tingen du synes var fin selv. Om du vil lage kjøttet, eller kutte agurk, eller lage guacamole. Men Wenche, hvis du som litte jente, hvis det har skjedd noe i familien din, og du plutselig måtte flytte til noen fremmede, hva det du på en måte hadde satt mest pris på? Hva tenker du har vært viktig for den familien å vite om, eller hvordan hvordan skulle den være? De ordene jeg sa i sted, varm, vennlig, raus, tolerant. Litt sånn, litt den åpne døra kaffe på kanna, at ikke det, at man kan snakke når det passer. Kanskje det ikke alltid det passer seg sånn der, jeg er ikke så god til å prate når det forventes av meg, sånn men kanskje det var litt sånn åpent, jeg vet ikke, ja, hva skulle jeg ønske meg? Og det er så godt spørsmål, og man må tenke over dette, for det jo så mange, jeg vet jo at det mange barn i Norge som
ja, som daglig kommer til, ja, som må bytte hjem, eller som må ha seg første hjem. Og hva det de vil ha? Jeg vil ha at varme, tror jeg det har vært det viktigste for meg. Den der, og den ventet på følelsen, at vi har gledet oss at du skulle komme. Akkurat du. Ja, akkurat du. Det, at det hadde vært kanskje et lys I vinduet for at jeg skulle, ja, og den der følelsen av å være ventet på, og at det var fint at det var akkurat du som kom, liksom. Og kanskje tid til å bare få puste, jeg vet ikke. Dette har du sikkert svaret på, jeg vil gjerne vite det. Ja. jeg tenker du svarer veldig bra, ja. Men vil ikke du fortelle hvor mange vi trenger? Fordi at jeg tenker jævnlig på det faktisk, for nå eldste flytter ut hos oss, så har vi en seng til overs, ja. Og så vet du at man kanskje skal ha et rom til overs, at ikke man skal måtte dele rom når man kommer som fosterbarn. Men da kan jeg gjøre litt omrokering. Men det jo ting jeg tenker på, at når mine flytter ut, så har jeg fortsatt plass I både hjertet og huset mitt, eller leiligheten min til barn. Mm. Her det bare å ta frem papiret, tenker jeg. Og ta et husbesøk, så har du en fosterfamilie her. Bare si fra, så kommer vi på besøk. Men det på en måte en sånn at barnet skal ha et eget rom. Ja. Det på en måte et krav. Da. Ja, det skal de få. Da flytter vi noen andre sammen. Det ja, ikke sant? Fint. Ja, det skal vi klare. ja, ja, ja. Det krav til størrelse på rom? Nei. Nei, for vi har ganske små rom til våre barn, og det tenker jeg fint. Og at de må dele ganske mange ting, og vi ikke TV-stua, så de må vite at de må se på en liten TV et annet sted. Så amish vi. Men dette synes jeg fascinerende. Her det, dette jo her jo, du har jo Agne ute, hun har jo slukt det. Ja, så det jo bare, men kunne du tenke deg å ha et fosterbarn? Absolutt. Mm. Og jeg har mange venner som både fosterhjem og beredskapshjem. Ja. Men det krever jo ganske mye av det, og jeg har tenkt så akkurat nå som jeg har så mange... Ja, vi kaller det hjernen, ja, som det på bent. Så det kanskje litt dumt, for jeg kjenner at litt mer stabilitet sikkert fint for et barn som kommer, at ikke de skal være med på alle våre sånne, ja, permittert I 18 måneder, når man pappa ut og bygger noe. Altså, at litt stabilitet det sikkert fint, men jeg tror ikke de trenger liksom å komme inn I noe helt fiksferdig, for livet ikke fiksferdig, liksom. Heldigvis. Ja. Mm. Så det absolutt noe jeg kunne tenke meg. Ja. Å være, faktisk. Ja, og vi har snakket om det hjemme I familien nå, faktisk, med barna, at vi har jo en seng av og til over oss, og det mange som, ja, vi snakker faktisk mye om det, at det mange barn hver kveld som lurer på hvordan de skal legge seg, når natta kommer, og at vi skal være veldig takknemlige for at vi har et sted å sove. Mm. Spesielt når de synes det veldig kjedelig å dele rom, så kommer den at det med herlighet. Utrolig fint å høre at du har tenkt masse på det her. Ja. Veldig, veldig bra. Jeg tenker at sånn for å avslutte den biten, vi kan snakke mer en annen gang, men det på en måte at vi ute etter de litt kjedelige familiene, ja. De som på en måte litt lav puls. Mm. Men selvfølgelig med masse energi og masse varme og engasjement, tenker jeg det viktige egenskaper for et fosterhjem. Mm. Hvorfor skal det være eller hvorfor... Nei, stabiliteten? Hvis en familie på en måte har fire hus, for eksempel, eller hytte, og flytter mye, og reiser mye, for et fosterbarn ikke det på en måte en tur til Las Vegas, drømmen. Nei. Det kan være den sykkelturen du tar bort til naboen, eller bort til postkassa og tilbake igjen. Det den kontakt med voksne, den nærheten, og den å føle seg sammen med de voksne, føle seg betydningsfull, og at man blir tatt vare på, det det som betyr noe. Så selvfølgelig etter hvert så kan man jo dra på lange turer og alt det der, men det viktige I starten på en måte å ha det der trygge, faste. Ja. Ja, men det bra. Det skal vi kunne klare. Ja. Vi har jo ingen hytter I Las Vegas. Ei heller hytter, sånn generelt. Så vi ekstremt kjedelige akkurat da. Så bra. Du, det noen av en personlighet eller en del ved deg selv du gjerne skulle vært foruten, eller endret den litt? Ja, skulle gjerne tenkt litt mindre på hva folk tenker om meg. Bra svar. I hvilken periode, eller når liker du deg selv best? Når liker jeg meg selv best? Og det var et veldig vanskelig spørsmål. Jeg liker meg selv, hvis jeg skal gi deg et hjelpemiddel, jeg liker meg veldig godt selv når jeg har gjort unna en jobb som jeg har vært veldig spent på,
og så har jeg gjort den bra og sitter på, i bilen på vei hjem fra Hønefoss for eksempel, eller Kristiansand, og setter på musikk og bare kjører hjem og vet at det fint der jeg skal komme, og at jeg har nå fått til noe. Så det har med prestasjon å gjøre. Ja, nettopp. Så liker deg selv, men også liker hvilken situasjon trives du i. Ja, ja den er god. Det helt enig. Etter endt jobb som har gått fint, og man vet om man har levert det som kunden ville ha, eller ja, det er veldig sant, det er en god følelse. Jeg liker meg selv best når jeg rolig. Tror jeg. Når jeg sånn, ja, og det vel sikkert det når ikke man har så veldig mange ting i gruekøen da. Ja. Eller man har ja, nei, når det rolig? Når jeg, for eksempel, ja, det vel akkurat du, kanskje du beskrev det faktisk. Når man ferdig med det man grudde seg til, det man skulle levere, og man senker skuldrene og sammen med kanskje de man glad i, eller ikke har noe å grue seg til. Veldig godt, så jeg tar ditt svaret. Ok. Ja, det du sa. Flott. Mm. Du, hvis du skulle møtte deg selv, vil du da møte deg selv som 18-åring eller 80-åring? Åh, 80 vil jeg si. Sånn, ja. Der regner jeg med at jeg har blitt veldig, veldig klok. Er det noe du angrer på? Masse. Topp tre? Det er litt sånn private ting. Ja, du trenger ikke å... Nei. Du kan stoppe der du vil på, og det er jo kjempeteit å drive og angre. Men det er jo, henger jo litt igjen med dere forventningene. Jeg angrer på at jeg har brukt mye tid i livet mitt på å møte andres forventninger. Jeg jobber veldig mye at jeg ikke skal gjøre det, ja. Ikke vær som de tror, holdt på seg. For det er veldig mange som har en mening om meg, eller som, og det vi har jo det om hverandre. Hva trodde ikke du var sånn? Eller? Hører du det ofte, fortsatt? Ja, gjør det altså. Ja. Folk som blir syngedam fra Kristiansand, for eksempel, kan man høre seg sånn, er det det? Ja. Ja. Og da ligger det en sånn, ja. Så men det vil du ikke være. Og så angrer jeg litt på at, det er mange ting, det er mange spørsmål jeg skulle stilt, det er mye jeg skulle lært meg underveis. Og spesielt da jeg jobber som artist, det er mange ting jeg liksom skulle gjort annerledes, men det er jo ikke noe poeng. Man kommer ingen vei med å angre på ting. Bare prøve å gjøre det annerledes. Hvis du skulle gjort noe helt annet, hva ville det vært? Hva er du god i? I livet? Ja. Jeg tror det hadde vært en god sykepleier, med unntak av at jeg er veldig redd for å stikke folk blod, avføring, spy. Altså, men hvis jeg bare kunne puse på folk og prate med dem er det en stilling? Så, jeg vet ikke, men da ville nok enda flere blitt sykepleiere kanskje. For jeg vil gjerne puse og prate med mennesker, det tror jeg går på. Hvis det skulle blitt noe helt annet. Du spilte veldig mange vanskelige spørsmål, du kjente. Men jeg synes du svarer fint også, ja. Ok. Så det er helt greit. Ja, pusepleier. Tusen takk for at du kom. Tusen takk for at du ville ha meg. Det var, jeg håper at folk nå vet litt mer om deg, at du ikke er glad i å bli kalt syngedame fra Kristiansand. Du er noe mye mer, du er veldig engasjert. Og du driver med skravlekoppen, og du har et fint liv hjemme. Det er mye leker og hygge der. Så jeg nevnte jeg forresten til at jeg synes du er veldig flink til å synge. Nei, du gjorde ikke det. Men nå tok jeg det, men du kan si det en gang til etterpå når vi går ut, så kan du si det sånn, kan du viske det kanskje litt. Kjør det. Ja. Og så vet du hva? Sigurd, jeg har skrevet bok. Har du skrevet bok? Akkurat gitt ut en bok. Og vet du hva den heter? Nei. La oss prate mer sammen. Så faen, har du den med deg? Nope. Eller er den ikke kommet fra trykkeriet? Den er kommet, jeg har bare ikke med, jeg glemte det. Du glemte det? Beklager. Ja. Tilbake til det, jeg kan ikke selge noen ting. Jeg sleiter med å selge ting, det er så i butikk. Men ikke la dette her bli noen greie, men jeg har en liten ting til deg. Oh, yay! Beklager. Jeg finner noe i veska. Du, tusen takk for at du kom. Du er en fantastisk dame. Tusen takk for meg. Hvordan ble du sånn? Med Sigurd Sollien og Willy Brusdal. En podcast fra Aberia og Showfabrikken Media.